Velkommen til alle sammen. Det kan hende at det blir litt varmt utover mens vi her. Men i forhold til den temperaturøkningen vi kan risikere på jorden hvis vi ikke tar dette på alvor, så jo det en bagatell. Vi har vært så heldige i dag at vi har fått fra Norsk Klimastiftelse som gir ut dette 2-graders målhefte. Dette nytt, helt nytt nå. Vi får i dag anledning til å høre fra den nyeste forskningen. Hva det vi risikerer? Vi får anledning til å høre litt om det fotavtrykket vi som mennesker lager rent klimamessig. Og vi skal høre fra de bedriftene som har finansiert dette prosjektet. Hvorfor har de bestemt seg for å betale for dette prosjektet, som kanskje egentlig kan virke som at man subsidierer noe som imot det man selv driver med til daglig? Og det et viktig spørsmål å få svar på. En av de som skal snakke for oss der har også sittet som leder i Bærum kommunes klimapanel. Så vi får kanskje litt, jeg vet ikke om vi får det lokalt der. Vi gjør det også, ja. Kjempebra. Men dere ikke kommet for å høre på meg. I dag skal dere nemlig få høre på de som bedre enn lærerne deres. Vær så god. Tusen takk, Harald Sævareid. Kjære elever og lærere på Nadderud videregående skole, og tusen takk for at Norsk Klimastiftelse fikk lov til å komme hit i dag og lansere 2-grader-magasinet vårt. Klimastiftelsen holder jo til i Bergen med hovedkontoret der, så har vi 2 ansatte i Oslo og jeg bor på Høvik. Og dette årlige magasinet gir vi ut i samarbeid med NTNU, Universitetet i Bergen og Bjerknes senteret for klimaforskning, og Bjerknes senteret skal vi høre fra senere i dag. Magasinet skal gi dere elever kunnskap om hvorfor klimaet endres, og hvordan endringene skjer akkurat nå, og ikke minst hva som skal til for å begrense oppvarmingen av kloden. Og utgaven i år den særlig rettet mot elever og lærere i videregående skole, så veldig, veldig kjekt at vi kunne komme hit. Så står det en mann bak der og filmer. Det fordi at vi går direkte herfra nå på vårt eget klimatv.no. Og også på Energi og Klima sin hjemmeside og på Facebook. Så det bare å se det etterpå og gjerne del. Det som blir sagt her i dag skal også kunne brukes av andre videregående skoler til undervisning, så still gode spørsmål etterpå. Her på Nadderud det veldig mange kloke hoder, flinke ungdommer, reflekterte folk. Og når dere kommer ut i arbeidslivet, så det jo dere som egentlig skal ta jobben med å rydde opp etter oss som 50 pluss, som har skapt store, mye trøbbel på jordkloden. Det må det ryddes opp i. Dere må lage en samfunnsutvikling og lære dere nok om teknologi og ta i bruk teknologien som gjør at man kan bruke mindre og mindre og mindre fossil energi. Og i dag har vi 3 representanter med oss som har finansiert prosjektet vårt, blant andre. Det UMO, Hydro og Statkraft. Dette jo bedrifter som holder til i nærområdet, og de skal fortelle hvorfor de med på dette prosjektet. Og etter det så kan dere elever komme med spørsmål og meninger til forskerne og til næringslivet. Men aller først så skal vi høre hva forskerne har å si. For i løpet av de 30 neste årene så skal verden igjennom en gigantisk Veldig hyggelig å være her i dag. Jeg foreleser og veileder på Universitetet i Bergen. Og når jeg foreleser, det sånn. For nå skal vi følge med. Operasjon nullutslipp og redusere klimautslippet en kunnskapsdugnad uten sidestykke. Og det en dugnad hvor vi enda har tid igjen til å komme med de gode løsningene. I dag så bor vi på en jordklod hvor det vi som påvirker jorden. Jeg geolog og vet at gjennom millioner av år har det vært naturlige klimavariasjoner på jorden. Vulkaner går av, kontinenter flytter på seg, det kan være en El Niño i Stillehavet. Alt dette de normale klimavariasjonene. Men fra 1850 oppover det vi som har satt vår preg på klimautviklingen på jorden. Gjennom å utvikle høyteknologiske samfunn, vi har tatt i bruk olje, gass, kull. Vi har forbrent masse fossile, ikke fornybare ressurser,
for å bygge opp de samfunn vi har i dag. Og det som vi har sett er at vi har endret planeten. Klimaet vårt er i endring, og det er spesielt i deres levetid. De siste par tiårene vi har sett den største endringen i globalt klima. I løpet av de siste 150 årene har temperaturen på jorden steget 1 grad. Vi bor på en jordklode der vi deler en atmosfære. En atmosfære som er bare 18 kilometer tykk, og i denne er grunnlaget for alt liv på jorden. Vi kan egentlig se på atmosfæren som et lufthav som vi alle lever i. Og dere som sitter her i dag, og vi puster opp masse CO2, vi kommer til å fylle dette rommet med CO2, som er en del av den naturlige karbonsyklusen. Men alle våre fotavtrykk, alt det som vi utfører av energi på jorden, går opp i atmosfæren og setter et fotavtrykk der. Et fotavtrykk som det kommer til å ta tusener av år å fjerne ved hjelp av naturlige karbonsykluser på planeten. I dag tilfører vi mer CO2 mye hurtigere enn det som noen gang tidligere har skjedd i geologisk tid. Hvis det har vært varmere på jorden før, det har vært høyere CO2-nivå, men da har endringene skjedd over millioner av år. Da har økosystemer kunnet tilpasse seg. Planter og dyreliv har kunnet immigrere til andre steder eller utvikle seg naturlig gjennom evolusjon. I dag skjer dette så hurtig at vi ikke vet hvordan jordens økosystemer vil reagere på øket CO2. Noen sier høyt drivhuseffekt vil være positivt, vi kan dyrke mer på planeten. Biologene forteller oss at når plantene tar opp mer CO2, tar de opp mindre næring fra jorden. Det er mindre kalorier å fordele på snart 10 milliarder mennesker. En formidabel utfordring. Når vi skal forklare hvor mye og hvor høyt CO2 er i atmosfæren i dag, så er vi heldige at forskerne begynte i 1958 å måle CO2 i atmosfæren. Og dette er en av de mest berømte kurvene vi har innen klimaforskning. Vi kaller den for Keeling-kurven etter Ralph Keeling, som i 1958 begynte å måle CO2 i atmosfæren. Og den gangen var det mange som sa til ham, hvorfor bruker du tid på dette? Hva er vitsen? Og han sa, vi trenger et basenivå. Vi trenger å vite i 1958 hva CO2-nivået er. For vi vet, på grunn av Gustav Arrhenius fikk Nobels fredspris i 1907, nettopp på å vise planeten, må vi nå følge med på hvordan CO2 i atmosfæren utvikler seg. Og jeg har blottet meg selv inn her, jeg er den første gule sittrille her, født i 1969. Inn i en atmosfære, hvor CO2-inholdet var like under 330 ppm. Og ppm står for parts per million, milliontedeler. I løpet av mitt liv, så har CO2 gått til å nå i dag være 404,82. Så høyt har ikke det vært på over 3 millioner år. Sønnen min ble født i 2004. Og dere er alle født i 2000-tallet. Det er blottet dere selv inn her. Han ble født inn i en verden på 380 ppm. Når tid ble dere født. Og så må dere utviklingen av den kurven fremover hvis de fortsetter å slippe ut som i dag. Da kommer man nesten til å leve i en verden hvor inneholder seg to i atmosfæren. 500 millioner dere. Barna dere som kommer til å bo i en atmosfære lik dinosaurer. Og det som er utfordringen er at vi er over 7 milliarder mennesker på jorden. Det å bevare atmosfæren og sørge for at vi ikke blir høye, farlige klimaendringene, er noe av det viktigste vi jobber for fremover. Så geologer så kan jeg si at vi er nå i en ny geologisk æra. Velkommen til antroposen, menneskestid. På denne figuren så ser dere alle våre aktiviteter. Vi flyter i de hvite linjene, 100 000 flyer på hver dag. Båter går og frakter alle dingsene som vi har brukt for å fungere i verden. Grønt er alle veistemmene på planeten, og i rødt er de urbane områdene. 50% av jordens befolkning bor i dag i byer. Byene er på 70% av verdens klimagassutslipp. Det er ikke rart at vi har fokus på å gjøre byene våre smartere. Hvordan vi bor, hvordan vi transporterer oss, den måten vi bruker energi på, er et utrolig viktig poeng. Vi må få ned det urbane klimafotavtrykket. Fortsetter vi å slippe ut som i dag, så er vi besluttene av dette året på vei mot verdens 4 grader over enn det var i 1850. Vi er på vei mot opp 10 milliarder mennesker som skal fordele ressursene på jorden. Og vi er på vei mot det som mange biologer kaller den sjette massedød av arter på jorden. Massedød har vi hatt før. Den siste var når dinosaurene døde ut for 65 millioner år tilbake i tid. Nå er det vi som ved hjelp av et større og større fotavtrykk der vi tar mer økosystemer, bruker mer landjord, matjord, ødelegger grensebetingelsene for jordens økosystemer.
Og hvordan ser utslippene våre ut? Jo, det er innen industri, elektrisitet, bygninger og transport vi har de store utslippene. Og her er det mye å hente på å ha en fokus på energiomstilling. Hvordan kan vi endre den måten vi bruker energi på? Hvordan kan vi endre den energien vi benytter på alle disse aktivitetene som i dag setter et formidabelt CO2-utslipp på over 36 millioner tonn CO2? Og ser vi på det globale karbonfototrykket, så det er klart at Norge blir veldig liten. Vi ligger inne her sammen med Norden. De store USA og Kina og India som er de store utslipperne. Men vi, som et høyt utviklet og veldig klimarobust land, har et særskilt ansvar for oss å ta vår del av kuttene, selv om vi er bare litt over 5 millioner mennesker. Skal vi se. Det jeg ønsker å vise dere her er hvordan global oppvarming ser ut. Hvert eneste år så måler vi en gjennomsnittstemperatur på jorden. Den måler vi opp mot det som er normal, som er snittet fra 1951 til 1980. Så det som er blått her, da er det litt kaldere normalt, og det som er rødt er litt varmere normalt. Og etter hvert nå som tiårene løper, så ser dere det at været er annerledes fra år til år. Men klima, det er et gjennomsnitt av vær over 30 år. Og når vi begynner å komme inn mot 70-tallet og 80-tallet, så ser dere at farvene på dette kartet, denne animasjonen, endrer seg. Vi er i gang med global oppvarming. Temperaturstigningen på jorden øker. Vi begynner å nærme oss 1 grad Celsius. Dette er deres tid, det har skjedd innenfor de siste 2 tiårene, det meste av dette. Og her ser vi hvordan den globale oppvarmingen har skjedd. Den største delen av økningen ser vi på den nordlige halvkulen, for der ligger det mest kontinenter. Og vi ser også at havområdene har blitt varmet opp. 1 grad oppvarming. Det som er viktig, det er at vi nå bryter disse utslippskurvene som vi har i dag. Vi har skrevet under på en Parisavtale, vi er med i klimaforlik med EU. Og hvis vi ser hvordan vi ligger an i 2017, så har CO2-utslippene de siste 2 årene begynt å flate ut. Men den utflatingen skulle skjedd mye raskere hvis vi skal klare å komme ned mot det 2-gradersmålet som er vedtatt politisk. Det som ligger på bordet på Parisavtalen i dag er opp mot 3 grader oppvarming, hvis land gjør som de gjør, som de har lovet at de skal gjøre. Det som er viktig, det er at vi har enda mer fokus på å få ned fotavtrykkene våre, slik at vi unngår de aller farligste klimaendringene. Vi ser det at går vi opp i disse øverste utslippene, så får vi en verden som vi rett og slett ikke kan leve i. Det er områder på jorden som blir ubeboelige når temperaturen går opp mot 4-5 graders temperaturstigning. Og klimaendringene er ikke noe som skjer i fremtiden. De skjer akkurat nå. Men jeg tror for mange av oss så skjer det så sakte, og det skjer så små endringer at vi ikke registrerer det, og kanskje ikke reflekterer over det. Fordi at det å ikke stå på ski, og ikke ha skikkelig vintre, og ikke ha skøyter hengende på veggen hjemme, det er den nye normalen. Vi tilpasser oss rett og slett et annet klima. Og dere som lever her i dag, vet kun om hvordan det er å leve i globalt oppvarmet verden. Jeg som er en sånn 70-tallskamerat, jeg vet at det har vært skikkelig vær og skikkelig vintre. Dere må gå tilbake og kikke i besteforeldrenes fotoalbum for å lov til å se hvordan klimaet var før virkelig vi satt fyr på Kullhaugen. Og det vi ser på klimaendringene, det er store globale ødeleggelser. Og hvorfor har vi fått en endring av vær og klima? Jo, hvis dere kan tenke dere at innenfor denne rammen her, så er alt været på jorden. Og denne rammen, når jeg var liten på 70-tallet, den var ikke så stor som den er nå. Vi har utvidet rammen. Når vi tilfører 1 grad Celsius til atmosfæren, så betyr det at vi tilfører mer energi. Sant? Alle dere som er realfag, nå dere nikker. Mer energi, både i atmosfæren og i havet og på land. Vi varmer opp planeten, det betyr at lavtrykkene som dannes blir mye kraftigere. Det betyr at vi fordamper mer fra både landjorden og fra havet, og den fuktigheten kommer opp i atmosfæren. Og det er akkurat det som har skjedd. 1 grad oppvarming betyr at atmosfæren kan holde på 6% mer vanndamp. 2 grader, 12. 3 grader, 18. Tenk dere en atmosfære som inneholder 20% mer nedbør og fuktighet enn den gjør i dag. Og det er vi i Norge som får mesteparten. For det er sånn at der hvor vi liker å dra på ferie, og varmt og sol, der fordamper det. Og så kommer vi hjem, i hvert fall den byen som jeg kommer fra, og så får vi det midt i fleisen med vestavinden. Og det som skjer er at vi får atmosfæriske elver med regn, som forklarer veldig mye av de klimaødeleggelsene vi har sett i Norge de siste årene. Regnet treffer akkurat Odda, akkurat Voss, deler på Sørlandet, eller strømmer på noen timer i Oslo sentrum midt i juni, så får vi enorme store ødeleggelser.
Fra år 1900 frem til i dag så har nedbøren økt med 18% i Norge. Vi registrerer det litt, men vi tenker kanskje ikke over det. Men hvis jeg sier dere at faktisk skal det regne 15% mer på slutten av dette århundret, så vi skal ha enda mer nedbør, enda mer fuktighet, og temperaturen skal stige i Norge, så dette er en utfordring som vi også står midt oppi. Og det vi ser er at stormene av denne kategorien her blir kraftigere. De blir ikke flere, men når de store tropiske orkanene går over vann som er mye varmere, som har mye mer energi, og de kan støvsuge og suge opp i seg vann, så får vi de store ødeleggelsene. Som her i Phoenix i Arizona, hvor vi får nedbør, dette er ikke en atombombesprenging, det er rett og slett bare vann som detter rett ned, 5 centimeter nedbør, i løpet av 2 timer. Og dere kan tenke dere hvordan det så ut der. Så la oss ta en liten tur inn i orkansesongen nå i høst. Dette er fra NASA. I hvitt her så ser dere at det kommer sand fra ørkenen i Sahara. Det som er hvitt her ute i havet, det er havsalt som virveles opp i atmosfæren. Og her borte så ser dere røyk fra de store skogbrannene i Kalifornien. Vi er midt inne i orkansesongen, og dere ser denne fantastiske dynamikken. Orkanene dannes her omtrent 10-15 grader nord for ekvator. Her er Harvey på vei. Harvey bygger seg opp til nesten kategori 4. Kommer inn i Mexico-gulfen, ligger og spinner der en stund, bygger opp kraft, når innover Texas, ligger der over Houston i flere dager, og det dropper ned regn. Flere milliarder koster dette. Irma kommer. Irma, vet vi, bygger seg opp til en stor styrke og raserer Karibien. På denne tiden har de allerede begynt å evakuere Florida, for de var redde for at denne kom til å gå inn over Florida. Jose kommer like etter. Der ryker Richard Branson sitt hus, og så ser vi da hvordan disse orkanene, følg med på hvor de ender. Piskesnerte kommer opp mot oss. De store nedbørsmengdene, så vi slipper ikke unna egentlig effekten av det som skjer her. Og her kommer jammensanten Maria. Jose kommer opp langs kysten av USA, og Maria følger på og kommer med en ødeleggelse. Og så skal vi la tiden gå, for i fjor, så skjedde det noe som ikke har skjedd før. Så skal dere følge med på dette området her. Her er det unormalt varmt for årstiden. Og tropiske orkaner når ikke våre breddegrader. Det har jeg alltid sagt til mine studenter. Men i år måtte jeg endre tanken min. For Ophelia ble dannet, bygget seg opp kraftig her i Muskaya-bukten, over mye varmere vær, kom opp mot våre breddegrader og traff Irland. Med en enorm ødeleggelseskraft på en kategori som over 3. Dette er utfordringene vi står overfor, nemlig vær på hormoner for fremtiden. Og det vi ser er også flomstyrken og ødeleggelsene her i Norge, med store ødeleggelser av infrastruktur. Store rasfare, hvor skal du putte barna dine trygt på skoleveien for fremtiden? Og samtidig så smelter jordens isbreer, de store isdekkene, og bidrar til stigende havnivå. Dette truer infrastrukturen vår langs kysten, det truer det som vi har investert store mengder penger i. Og så er det slik at klimaendringene treffer ulikt hvor du bor i verden. Hvor det er vått, blir det våtere, og hvor det er tørt og varmt, blir det tørrere. Og vi ser på de store kontinentene at temperaturrekordene faller. Temperaturer over 50 grader, 54 og 56, ikke uvanlig sommersid lenger, i India, Bangladesh, Pakistan, Iran og Irak. Med det utfall at mange mennesker dør. Og hva med fremtidige hetebølger? Har du tilgang på teknologi og kan bare skru på aircondition? Eller bor du i regioner hvor det ikke er tilgang på energi, slik at du kan risikere at du dør i en hetebølge? Og de store hetebølgene og oppvarming av kontinentene fører også til at vi produserer mindre mat. Dette er fra USA under en stor hetebølge som de hadde i 2012. Og det som skjedde der var at halvparten av mais, hvete og soybønnehøsten tørket ut. Da økte matvareprisen nesten 20% internasjonalt, og den arabiske våren kom i gang. Geopolitisk er tilgangen på mat og vann det som er mest kritisk. Og det kan også være en kilde til konflikt i fremtiden. Og vann og jordens elver er ikke noe havet lenger. Ikke bare på grunn av at det er varmere, men også på grunn av at vi ikke ser på vann som en ressurs som vi må ta vare på, og ikke bare skusle med. Stigende temperatur fører også til økt skogbrannfare, noe som påvirker også hvor vi kan bo, og i det hele tatt også hva vi kan dyrke. Og så kan vi spørre oss selv, er vi klimarobust? Tåler vi 1 grad til? Og det som er unikt for Norge er at vi er et veldig klimarobust land. Og det som vi må ha fokus på er å få en
grønn, rask dreining på fotavtrykket vårt. En endring av hvordan vi bruker energi. Vi må hurtig gå mot et utslippsfri samfunn. Som jeg sa innledningsvis, vi har skrevet under på klimaavtalen, som sier at Norge skal kutte 40% av våre klimaavtrykk innen 2030. Karbonbudsjettet som vi har, tilsier det at det kommer veldig stor an på om vi når 2-gradersmålet, eller om vi klarer å holde oss under 2 grader. 1,5 grader når vi om under 10 år. Og 2 grader ligger vi allerede godt an til å nå. Men så kommer kollegaen meg og sier 2,7-3 grader er tross alt bedre enn 5. Men da må vi også være klar over at høye temperaturøkninger og den endringen av klimaet som da skjer, vil medføre store investeringer i tilpasning. Vi ser at CO2-økningen globalt har vært rask. 2016, 36,2 tonn. 2017 økte det litt, 36,8. Det betyr også at dekarboneringen må gå hurtig. Dette har ikke vi liksom 30 år til å nå. Dette må vi gjøre veldig hurtig. Og vi ser heldigvis tegn innen energisektoren. Dette er utslipp fra strømproduksjon. Ser ut som at dette nå begynner å flate ut. Etter hvert så fornybare energikilder tas i bruk. Britenes kullforbruk stuper. Fra 270 millioner tonn som de hadde på rundt 1914, er de nå nede på 18 millioner tonn. Britene har tatt et enormt grep med å fase ut kull og fase inn fornybare ressurser. Og en av hovedårsaken til dette er deres satsning på havvind, og dette er en vindpark som ble åpnet like før jul, Dungeon Windpark, som da gir 410 000 husstander i England energi. Og det er Statoil som har bygget denne parken. Og Statkraft, selvfølgelig. Statoil og Statkraft. Og i dag så skjer dette, og dette synes jeg er litt gøy, for det skjer like sør for meg, nemlig at det nå bygges store overføringskabler fra de store energireservene som vi har på Vestlandet, med regn, som er magasinert, som da kan overføres til England. Og på denne måten her, hvis vi overfører 1 terawatt til England, så kan vi fase ut 1 million tonn med CO2-utslipp hvis det er kull vi faser ut. Hvis vi faser ut gass, så kan vi faktisk redusere 400 000 tonn. Så dette er det en unik forretningsmulighet der vi kobler oss på et grønt batteri der du har vind i Nordsjøen og fornybar hydro i Norge, vannkraft. Og det er klart at på sikt så kan ikke dette erstatte så mye av inntekten vi har fra olje og gass i dag, men allikevel så kan vi bygge opp deler av oljefondet inn et fornybart fond også. Dette er en kjempeviktig fremtidsløsning. Og det som er interessant er at når vi legger disse kablene, så bruker vi den teknologien og kunnskapen som vi har bygget opp siden tidlig på 70-tallet i oljebransjen. Dette kan vi. Dette vet vi hvordan vi gjør i Norge. Og vi ser på en global skala at både vind og solkraft vokser. Og de vokser mest med hens i forhold til de fossile energiene. Det er positive trender. Og da har jeg lyst til å dra en liten historie sammen fra DNV GL har bygget nytt bygg i Bergen, og bygger dette da kun med solceller på taket for oppvarming og belysning. Og det gjør det i en by hvor det regner over 3 meter i året. Tenk på det, i Oslo så regner det 800 centimeter. Og i en by hvor det regner da 267 dager i året. Så de sier, går det med sol i Bergen, så går det alle steder. Jeg synes det er en god historie. Haukeland Universitetssykehus, et enormt byggkompleks, skal redusere sitt fotavtrykk. Det gjør det med å ha grønne tak, men det gjør det også med å bytte ut alle vinduene sine, og de bruker da gjennomsiktige solceller som integreres i vindusglassene. Dette er utrolig spennende teknologi som tas i bruk i dag. Og min arbeidsplass, Universitetet i Bergen, vi faset ut all olje, og så koblet vi oss på Golfstrømmen. Vi er jo tross alt så heldige langs kysten i Norge at vi har vårt eget fjernvarmesystem. Det har gått der i 10 000 år, og det skal fortsette å gå der. Og vi kan bare gå ut og høste varmepumpeteknologi og bruke dette til å varme opp byggene våre. Vi kuttet ut 90% av CO2-utslippene våre på ett år, og fikk lov til å bli et miljøfyrtårn. Løsningene finnes i dag. Men vi ser at utfordringene ligger på de store utslippene på Kina, EU-landene og USA, og India, Japan, Iran og Russland ligger da på de neste plassene. Hvordan skal vi få redusert utslipp fra bygg? Vi må tenke mye smartere når vi bygger og når vi rehabiliterer. Og dette, synes jeg, begynner å bli spennende. Dette er sånn som jeg kunne tenke meg å bo hvis jeg bodde i en storby. Dette er Bosco Verticale, altså den vertikale tårnet, som i dag står i Milano. Ta turen ned der. Masse gøy å kikke på i Milano, men også kikke på disse tårnene, som er en positiv klimaløsning for å få ned fotavtrykket i de store urbane områdene. Og akkurat denne arkitektgruppen her,
er nå engasjert i Kina. Og Kina, vet du, de gjør det i litt større skala. De bygger nå byer for millioner av mennesker som ser ut slik som dette. Der byene gir energi tilbake. De produserer energi, og man kan dyrke og leve. Og i tillegg så er man da faktisk med på å ta CO2 ut av atmosfæren. Dette er fremtiden. Så det vi ser gjennom fra 1998 og frem her til 2016 er at fornybar og gass tar over. Og det mest positive er jo å se den nedgangen som har vært i kull, som vi ser her i mørkeblått. Gass kan være viktig i en overgangsfase, men gass har også et ganske stort CO2-fotavtrykk. Så i en overgangsfase, for eksempel for England, så er det viktig å ha et fokus på å fase kullet helt ut og gjøre det med gass og fornybart. Men det er fornybar som skal komme inn og ta over her. Det er viktig at vi endrer sammensetningen på disse søylene. Og hva skal vi gjøre da med transport og få reduksjon der? Det er det største problemet, spesielt i Kina og i India. Alle har lyst på bil, alle har lyst til å fise av sted et sted. Det er en del av fremtiden. Dette har de sett på film, slik skal de ha det. Alle skal ha en bil. Og det vi ser er at transportutslippene har økt formidabelt fra 1990 og frem til i dag. Men har de nådd toppen? Det er det store spørsmålet. Og da må vi se på hva er det folk kjøper i dag når de skal transportere. Hva er det kineserne investerer i biler? Hvis vi ser her i Norge, så har det vært en formidabel økning i elbiler. Det har vi selvfølgelig gjennom positive insentiver. Ikke bompenger, ikke parkering og fykaste i bussfeltet. Mange positive ting man har en elbil. Men i en by som Bergen, og dere har også et giftlokk her i Oslo til tider, så er det også utrolig viktig effekt på det lokale miljøet å gå over fra diesel og bensin til el. Elbiler, 136 000 elbiler solgt i Norge i 2017. Men hvis vi går og ser globalt, så begynner det å bli interessant. Der er det opp til 500 000 elbiler som er solgt i 2016. Og 257 000 av disse er solgt i Kina. Og Kina kommer seg en kule på elektrifisering av transport. Og vi ser utrolig mange spennende løsninger som tas i bruk nå. Tesla begynner å produsere nå lastebiler. Og det som er interessant med Tesla, det er ikke det at jeg tror ikke at alle kommer til å kjøre en Tesla i fremtiden. Men Tesla er den som er disruptiv. Tesla er den som setter i gang en prosess som gjør at de andre må følge etter. Og det gjør de. Og derfor står Erna her og smiler foran ASKO, så er det Norges første elektriske distribusjonsbusser. Vi ser ladestasjoner der, så ingen skulle tro noen kunne bo. Er det noen ladestasjoner? Vi kan stort sett kjøre over hele Norge og plug and go, mens vi nyter en lefse eller en brårull, alt ettersom. Elsykkel, tror dere kanskje? Nei, hydrogensykler. Fordi at nå begynner vi også å bygge hydrogenstasjoner. Og dette skjer så hurtig. Når jeg kjøpte elbil, så var jeg sånn skikkelig mystisk. Kjørte rundt i en sånn liten buddy. Jeg vet ikke om jeg har ikke engang sett en buddy. Det ser ut som en blikkboks på hjul. Og hva gjør vi i dag? Altså, elbilene er det som vi nyter å kjøre rundt i. Og vi som kommer fra vest må også få lov til å skryte av at det skjer utrolig masse med transport på land. Vet du hva vi kaller fergene på Vestlandet nå? Det blå kollektivfeltet. Ja, det er ganske litt sånn, det blå kollektivfeltet. Vi skal elektrifisere alle fergene i Norge. Det gjør et enormt hugg i våre transportutslipp. Vi skal også sørge for at all transport som går til øyene, over fjorder og lokalt, med disse snøggbåtene som vi har i dag, skal elektrifiseres. Og det som er spennende er at vi er teknologiledere på dette. Når Hordaland fylkeskommune sa at vi skal ha en elektrisk ferge over Sognefjorden, make it happen, så satte det i gang en enorm innovasjon. Det ble utviklet masse patenter. Ikke bare en elferge med sånne spennende magneter som festet fergen når den kom i land, men avanserte vakuumtoaletter. Masse innovasjon. Og det er akkurat det som skjer når vi setter i gang og setter kjøpekraften bak anbudene våre. Hvor er det vi skal dreie anbudene? Jo, vi skal si vi skal ha utslippsfrie bygg. Vi skal ha utslippsfrie ferger. Vi skal ha utslippsfrie havner. Da kommer bransjen etter. Innovasjonen kommer etter, og utviklingen kommer etter. Dette skjer hurtig. Klimautfordringene er at vi må unngå det som er uhåndterlig. Vi må unngå de farlige klimaendringene. For å oppnå det, må vi få en utslippsreduksjon. Vi må også klare å håndtere det som er uunngåelig. Klimaendringene skjer. De vil fortsette å skje i Norge. Vi må ta hensyn til mer nedbør, annerledes sesonger, og hva kan vi dyrke, og hvor er det trygt å bo i Norge. Vi må tilpasse oss for å skape mer robuste og bærekraftige samfunn.
Det er viktig at vi unngår det som er en klimarelatert risiko, og derfor må vi ha fokus på det å redusere utslipp og tilpasse oss. Og vi ser det at det er mange tiltak vi kan gjøre for å tilpasse oss. Vi kan ha grønne tak for å ta unna nedbøren, vi kan ha regnbedd som tar over vannet, og vi kan også sikre elvene våre ved å plastre dem på en god måte, slik at når flommen kommer, så tar de ikke med seg hele dalen ut i fjorden. Vi kan redusere hvordan vi varmer opp husene våre, hva vi spiser, hvordan vi transporterer. I det hele tatt så er det veldig mye som går på livsstilen vår. Og det er da vi må tenke fremover. Hvordan er det vi ønsker å leve? Hvilke valg er det vi ønsker å være med på? Og utslippene våre, hva vi spiser og hva vi kjøper, betyr enormt mye. Følg noen ganger varestrømmen til at det blir en duppedings som du putter i plastposen din og drar hjem. Hvor kommer det fra? Er vi klimarobust? Absolutt. Vi er det mest klimarobuste land i verden. Derfor har vi en særskilt rolle å spille i det store transformasjonen som skjer nå. Midt i det grønne skiftet er det vi som er ansvarlig. Dette har vært en visjon en gang. Dette er min hjemby. På 80-tallet var det en visjon at hovedveien mellom Trondheim og Kristiansand skulle gå midt gjennom byen. Jeg trodde denne type visjoner vi må ha for fremtiden. Hvordan er det vi vil leve, og hvordan er det vi vil bo? Klimaendringene står vi midt oppi nå. Og dere som sitter her i salen er en del av fremtiden. Dere er fremtidens ledere. Og jeg som foreleser og veileder ser hvor mine studenter jobber. De jobber i Statkraft, Jernbaneverket, de jobber i energiselskaper, de jobber i oljeselskaper. Og det vi ser etter og prøver å få til, det er at utdanningen for fremtiden blir mer tverrfaglig. Den blir mer bærekraftig. Slik at dere som kommer ut får med dere en kunnskap som gjør at dere kan bidra til løsninger. Og det er absolutt viktigste vi har. Jeg tror at for å løse klimakrisen og for å få en energitransformasjon, så må vi ha et formidabelt kunnskapsløft. 2 grader C-magasinet er et viktig kunnskapsløft. Les det, bruk den kunnskapen, reflekter over det som står der, og sørg for at når kunnskapen teller for fremtiden, så står dere på rett side. For stol på meg, det er den siden som kommer til å tjene penger og være viktig i fremtiden. FNs bærekraftsmål skal vi være med å løse i Norge. Og klima er et av de viktige. Og klima er det målet som faktisk gjør verden bedre. Klimaendringene fører til større forskjeller. Klarer vi å løse dem, reduserer vi forskjellene. Det jeg vil takke de som sitter her i dag, som har vært med på at vi kan få lov til å lage 2-graders magasin, og som har vært med på å sponse det slik at alle skoler i Norge kan bestille et gratis skolesett. Og så håper jeg kanskje at jeg ser noen av dere igjen på universitetene i fremtiden. Sats på utdanningen videre. Tusen takk for meg. Tusen takk til Kikki Kleiven. Du skal komme opp etterpå og få spørsmål fra elevene. Jeg vet at det er noen av dere elever som skal ha en liten prøve om ikke veldig lenge. Dere sniker dere ut når den tid kommer. Nordmenn reiser veldig mye, og her i Bærum så er jo folk eksperter på å komme seg av gårde til fjernere strøk når det er ferie. Og så er det sånn at når det gjelder transport, så har de 20% høyest. Jeg prøver om igjen. Skal jeg prøve her? Harald kommer og hjelper. Så er det sånn at i Norge så er det de 20% som har høyest inntekt. De har et klimafotavtrykk som er 240% større enn de 20% som har lavest inntekt når det gjelder transport. Det er noe å tenke på for oss som reiser mye. En som kan veldig mye om dette, det er Borgar Åmås. Du er seniorforsker ved CICERO Senter for klimaforskning. Du kan komme opp. Du er ikke kommet hit for å gi oss dårlig samvittighet. Men du er egentlig kommet hit for at man skal få litt mer bevissthet om hva alle reisinger våre betyr for klimaendringene. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg har jobbet som forsker, og jeg har forsket på nordmenns reisevaner og klimaeffekter av nordmenns reisevaner. Og når den er rik, så reiser den mye og får store utslipp. Der, ja. Og vi har forsket en god del på transport på CICERO Senter for klimaforskning. Og grunnen til det er at det er egentlig veldig mye spennende å forske på. Vi har utslipp av drivhusgasser, så alle kjenner jo til CO2, men så er det jo blant annet lysgass. Ozonforløpere. Her er det ganske mye kjemi som skjer.
I media så er blant annet NOx blitt nevnt. Og da har vi det med luftforurening. Her er det et bilde fra kontoret mitt i Forskningsparken, der vi ser denne, det giftlokket som er i Bergen, det er iblant også i Oslo. Vi har utslipp av forskjellige typer partikler, både mørke og lyse, oppvarmende og nedkjølende, og her også er det masse forskjellige effekter som vi forsker på. Og for fly så er det en sånn ekstra dimensjon, det er det der kondensstripene som følger bak flya, som også er veldig sterkt oppvarmende og fører til skyer. Ja, og så er det store variasjoner, sånn at det er enda mer komplisert enn det her. Så når vi skal finne ut hvor stor er egentlig klimaeffekten av transport eller reisevaner, ja, det er mange forskjellige typer utslipp, som jeg nevnte. Det er massevis av prosesser, så de som skal studere fysikk og kjemi, kjenner innom det. Hvor er oppvarmende? Vi har partikler som er nedkjølende, så her er det pluss og minus. Det er store geografiske variasjoner, som kjører en bil her i Norge, eller et krus opp i Arktis, eller et fly opp 10 kilometer opp i atmosfæren, så gir det ganske forskjellige effekter. Og så er det store variasjoner i levetider. Så Kikki nevnte blant annet at CO2 blir værende i hundrevis av år i atmosfæren. CO2 er egentlig en veldig svak klimagass, men den blir værende så ufattelig lenge, sånn at den totalt blir sterk. Mens hvis vi ser på partikler, for eksempel sotpartikler, som er sånn grovt sett 1 million ganger sterkere enn CO2 når det er oppe i atmosfæren, men så blir det vasket ut i løpet av kanskje 5 dager, og så er det borte. Så hvordan skal vi sammenligne de forskjellige effektene? Det er ikke rett frem. Sånn at vi kan jo reise på mange måter. Vi kan fly. Så. Der klikker han der, ja. Vi kan ta ferie, vi kan kjøre bil, eller her er jo en Tesla her, en elbil. Kollektivt, altså buss og tog, eller sånn med gamle måten, som vi har jo alltid. Folk har alltid reist alle tider, til fots eller sykkel, som også er klimavennlig. Så kan vi sammenligne klimaeffekten av forskjellige typer transport. Og her er det ikke bare CO2, men alle slags effekter. Og for så er kondensstripene veldig viktig, men for alle så er det i grunn CO2. Vi begynner med bilene her. Her er det alltid fra store bensinbiler til drivstoffgjerrige dieselbiler, små og nye. Og så ser vi hvor stor klimaeffekt det er her. Her er det målt i hvor mye CO2, CO2-ekvivalenter. Og så er det hvor mange som sitter i den bilen. Så hvis det er mange, hvis det er en som sitter i bilen, så er det ganske, det er et stort utslipp. Hvis det er nesten en full bil, så er det flere å dele på og mindre utslipp. Så kan vi ta på med kollektivtransport. Her er det forskjellige busser og tog, og det her er tenkt for Europa. Her i Norge så vil tog komme enda bedre ut. Og det ser vi generelt sett at er bedre. Og så der linjene er tjukke er det som er vanlig. Altså at i en bil så sitter vanligvis 1,7 personer her i Norge. Eller det sitter aldri 1,7, men i snitt gjerne da. Og det samme med buss og tog. Busser og tog er ganske tomme. Og så har vi fly. Jeg ser jo at fly kommer øverst. Det fine med fly er at for eksempel Norwegian er veldig flinke til å selge flybilletter og fylle opp flyet. Sånn at her er kanskje opp igjen 80%. 80% av seta sitter passasjerer, sånn at det er mange å dele utslippet på. Sånn at hvis du skal reise en plass, så er alternativet å bruke en veldig stor bil versus å ta flyet, så kan faktisk et sånt nytt fly som er helt fylt opp av passasjerer komme litt bedre ut enn en bil. Hvis det er en vennegjeng på, la oss si, 5 personer som skal dele, så er vi her nede, og da er jo kan faktisk bil være like bra som å ta bussen. Sånn at her er det er ikke gitt at bil er dårlig, eller at bil alltid er bedre enn fly. Sånn til den totale klimaeffekten av nordmenns reisevaner. Til venstre her så har vi alle reisende nordmenn gjør. Det er ca. 1200 i løpet av et år, eller litt over 3 om dagen.
å dra til skolen. Det er besett som egen reise. Og her ser vi at vi kjører bil mest. Men så går vi og sykler en god del. Men så må vi summere det opp i antall kilometer. Sånn. Så her er det hvor mange kilometer totalt sett. Og da er fortsatt bil viktige. Men så er det der få flyreisende her. Det her er statistikker fra 2009, og da var det ca. fire flyreiser, altså to returreiser. Det er blitt enda mer nå, da, det er høyere nå. Og når vi summerer alle kilometerne, så står det for ca. en fjerdedel. Og her er det veldig mye utenlandsreiser som drar veldig kraftig. Og når vi ser på hva for effekt det her er på den globale temperaturen, så er det grovt sett bil og fly. Sånn ja, halvparten hver omtrent. Sånn at det er mange reiser, men det er lange, spesielt lange flyreisene som drar veldig. Og jeg skal avslutte med den introen om at det er rike som har det største klimaeffekten, eller det største fotavtrykket. Så er det akkurat de samme figurene, at det er antall reiser øverst, hvor langt vi reiser, og hvor stor effekt her har på klima. Her har det blitt delt etter hvor rik du er, eller hvor rik husholdningen er. Sånn at når man flytter ut og studerer på universitetet og er student, så er man jo, da er man jo fattig, og da er man i den venstre delen her. Og så etter hvert så er det opp til den rikeste 20% i Norge. Og hvis vi ser øverst her, den svarte streken her er gjennomsnittet, og det er veldig stor forskjell mellom de ulike gruppene her. Det er litt mer særlig med bil her. Og så ser vi kilometer, og da blir forskjellen større her, sånn at med bilreiser, da jeg var student, så hadde jeg jo ikke bil, så det gav seg selv at jeg reiste ikke så mye med bil. Der, ja. Så er det enda større forskjell, sånn at det er der forskjellen er aller størst. Så om du er i den rike delen av befolkningen, så reiser du fryktelig mye mer enn hvis du er blant her som ikke har så god råd. Så når vi summerer opp klimaeffekten, så er det korrekt at hvis vi ser på den rikeste delen her, så har det et utslipp som er 240% større enn her nede. Størst forskjell for er tida ute, perfekt. Og så er det visse andre ting, for eksempel kollektivtransport. Det er faktisk det fattigste her som reiser mest med buss. For etter hvert som du tjener mer, så kjøper du en bil, og så kjører du den bilen i stedet for. Jeg avslutter der. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Så da er vel egentlig, hvis man alle skal gjøre noe her da, så er kanskje det ene rådet at man i stedet for å reise fire weekendturer, så drar man en tur i stedet for litt lengre, kanskje to uker? For eksempel, å bytte bilen med en elbil og hverdagsreiser. Eller gjøre sånn som mannen min som har tre damer på Høvik som han ringer til når han skal kjøre om morgenen. Vil dere sitte på? Så fyller han bilen opp med fire i stedet for en. Er det altså en god idé? Ja, absolutt. Da kan han til og med kjøre i kollektivfeltet. Takk skal du ha. Da er det Anders Bjartnes, som er redaktør for Energi og Klima og Klimastiftelsens rapporter. Han skal ile nå. Da håper jeg det kan være stille en liten stund til. Da skal Anders ta ordet. Tusen takk, Anne. Vi er så heldige her at vi har fått representanter med oss fra tre store og viktige virksomheter som har vært med å hjelpe oss med å lage to grader, eller å finansiere to grader, og som også holder til her i strøket. Det er Julie Wediger fra Statkraft. Statkraft kjenner dere kanskje som et av de største selskapene innen produksjon av fornybar energi i Europa. Kom du, Julie. Så er det Bjørn Kjetil Mauritsen fra Hydro som vi skal snakke med. Kom opp, bare alle tre er snille. Og Hydro er en av verdens største aluminiumsprodusenter.
Og det Jens Ultveit Mo, som investor og industrileder i UMO. Jens veldig engasjert i klimaspørsmål og har også ledet arbeid på oppdrag fra Bærum kommune. Så vi skal ha en liten samtale nå, eller noen intervjuer skal vi kalle det. Vi begynner med deg, Julie. Den Statkraft, hvordan det dere ser for dere at denne at vi kommer til å konsumere eller produsere og konsumere energi i 10 årene fremover? Ja, Statkraft, vi en veldig stor produsent av kraft, mest vannkraft. Vi den største fornybare produsenten i Europa, og så produserer vi også vindkraft og solkraft. Og vi bruker da masse tid på å tenke på hvordan energiverden kommer til å se ut 20-30 år frem i tid. Og det tre endringer som veldig store, som Kiki også var inne på. Og den første endringen jo at det kommer utrolig mye mer fornybar energi inn. Innen 2040, det kommer mellom, et eller annet sted mellom 3 og 5 ganger så mye fornybar energi innen de neste 20 årene. Og vi tror at det kommer med 5 ganger, på måte. Og det særlig sol og vind som i ferd med å bli de aller billigste energikildene. Så det, hører alle meg nå? Ja. Den andre store endringen elektrifisering, som egentlig bare går på at man stadig flere deler av samfunnet trenger strøm. Sånn at man får faset byttet ut dieselbiler med elbiler. Det samme kan skje mange andre transportsektorer som Kiki også var inne på. Så den siste store endringen at dere blir mye viktigere. Kunden, strømbrukeren blir mye viktigere, så når dere flytter hjemmefra, får dere leilighet, og så etter hvert får dere et hus, så kan dere ha sol på taket, batterier og strømmålere, smartstyring. Så disse tre endringene sammen, de endrer hele energisystemet. Vi bare ikke helt sikre på hvem, men hvordan, og det det nesten ingen som. Men vil det være mulig å få disse endringene til å skje så raskt som klimavitenskapet forteller oss at det nødvendig? Vi tror det krevende, men mulig å nå målene, på en måte. I Norge så det ikke, så har vi masse fornybar energi, det trenger vi egentlig ikke mer. Der utfordringen å ta den nye fornybare kraften vår i bruk. I Europa så det fortsatt behov for å få kull ut og mye mer fornybar inn, og da må det bli dyrere å forurense. Mens mer sånn i India og Kina, som de virkelig store utslippslandene, der haster det, men så ser vi også at Kina, de liksom, forfjor, så stod de for 40% av verdens investeringer i sol og vind. Så det skjer, og Kina gjør kjempestore endringer de også. Så det i klimadiskusjonen alltid spørsmålet, det nok? Det tidsnok? Men det har skjedd mye raskere enn vi trodde. Bjørn Kjetil Mauritsen i Hydro, dere en av de største aluminiumsprodusentene i verden. Hvordan jobber dere i Hydro med å håndtere og kutte egne CO2-utslipp? Ja, vi jobber egentlig, det to hovedområder. Det ene hvordan kan vi produsere de materialene som verden faktisk trenger, altså vindmøller trenger aluminium, lettere elbiler trenger aluminium. Vi har vært med å bygge, for 15 år siden så bygde vi et energipositivt hus med aluminium, så vi på en måte ser for oss at verden trenger mer aluminium, men da må vi produsere det på en enda mer effektiv måte. På en sånn måte at utslippene, altså fotavtrykkene, blir så lave som mulig. Og der energi og fornybar energi veldig viktig. Det andre som like viktig, og det jo kanskje de aller viktigste utslippskuttene, det jo ikke slippe ut i utgangspunktet. Og vi har veldig mye fokus på resirkulering. Altså, ta i bruk, altså når metallet har vært brukt, så bruker du det på ny. Det alltid fra drikkebokser, ikke sant, som resirkulerer, altså, som går i en sånn igjen og igjen å bruke. En sånn en boks blir brukt mange, mange, mange ganger i løpet av et år, egentlig. Det går å hente ut materialer fra biler som skrotes, og til og med når bygninger rives etter 60-70 år, tar vare på metallet, smelter det om, bruker det noe nytt. Så det både altså, mer energieffektivitet, men like viktig gjenbruk av de materialene som allerede produsert. Hva det som skiller deres aluminium, en vannkraftaluminium, fra en kinesisk aluminium? Ja, du kan si aluminium vi kan ta et eksempel. Den her, det sikkert, alle har sikkert en sånn i denne salen her, det har vel alle nå. Aluminium, men du kan ikke se på om den aluminium her grønn eller svart. Men hvis den produsert i Norge, så utslippene ca. 4 kilo CO2, eller 3,5. Kommer det fra Kina, så kan det være 20 kilo.
Og det er jo litt sånn viktig at alle som får bruke også tenker litt og spør seg selv. Når en kjøper ting, hvor mye CO2 har det gått med til å produsere dette? Så jeg tror at fremover så vil forbrukerne faktisk bryr seg og betyr mye. Vi håper i alle fall det, for vi produserer det metallet i verden med lavest utslipp. Men spør kundene deres om det? Så hva slags aluminium vil Apple ha? Ja, nei, de begynner å spørre om det. Og vi har nettopp lansert nye typer metallprodukter der vi garanterer for lavt karboninnhold eller høy innhold av resirkulert metall. Men dette var noe vi introduserte bare for et par måneder siden. Og vi håper at etter hvert så skal faktisk kundene ønske dette her, spørre om det. Og hvis vi er ekstra heldige, så får vi ekstra betalt for det. Jens Ulltveit Moe, vi har hørt Kikki nå forklare oss hvordan vi kan komme til å bli påvirket av klimaendringer, og hva som kan skje med mennesker i miljøet hvis vi ikke handler raskt nok. Hvem har ansvaret for å sørge for at vi i størst mulig grad når Paris-målene? Dere. Ja, jeg sier det så sterkt, for som dere kan se, så hadde jeg tidligere i dag en diskusjon med en klimaskeptiker. Det er jo slik. 90% vet at det har skjedd en klimaendring. Halve befolkningen tror ikke på det. Og det er mest de som er over 50. Dere må leve med klimaendringen. Og dere får ansvaret for å endre det. Og det er hva dere, folk flest, mener å påvirke politikerne som avgjør om vi skal ødelegge kloden eller redde den. Så politikerne da, som vi vanligvis gir ansvaret til? Politikerne går på hva folk flest mener. De prøver å få stemmer, og det får de. Og hvis folk mener at klima er vesentlig, så blir det sånn. Det mener de ikke nå, og de store partiene er ikke virkelig for det. Ledelsen er det, men det er ikke nok stemmer å hente på stå for klima. Det må dere gjøre noe med. Du var tidlig ute, Jens, med å investere i fornybar energi. Hva var grunnen til at du flyttet så mye penger inn i den sektoren, og hvordan har det gått? For 35 år siden så begynte jeg en bedrift, og den baserte seg veldig mye på det norske oljeeventyret. Jeg hadde etter hvert 20 tankskip, 3 skipsferd som bygget oljeplattformer, jeg lette etter olje. Men så jeg hva som skjer. Hva skjer med kloden vår? Hva skjer med den verden mine barn vil leve i? Jeg tenkte, jeg kan jo ikke bygge min formue og innsats på noe som ødelegger kloden. Så jeg solgte alt jeg hadde i olje, og la de pengene inn i fornybar energi. Der er 3 ting nå. I Brasil lager jeg etanol, som er det bilen i Brasil går på, som ikke har utslipp. Det er laget fra sukkerrør. I USA og Kina bygger jeg polysilisium som går inn i solceller. Og i Kanada har jeg skog, hvor trelasten erstatter sement. Så alt det snudde der, og gjort noe riktig. Jeg trodde for 10 år siden at dette ville gå fort. Det har ikke skjedd. Nå kommer det, og det kommer 10 år siden jeg trodde, men nå kommer det virkelig. Det så på tallene på vind og sol, og det er virkelig stort det som skjer på kloden nå. Det går i riktig retning. Og så har du holdt på her i Bærum og vært leder i et utvalg som Bærum kommune har hatt innenfor klimaarbeid. Hva må skje i denne vakre bygd? Det var jo en forbausende og overraskende opplevelse. Jeg tenkte, herregud, Høyre i Bærum. Bærum er bygget om eneboliger, 2 biler, bruker bil, varmt og utlandsreiser. Så jeg tenkte, det er som å flytte fjell og få noen i Bærum til å bli opptatt av miljøet. Sånn var det ikke. Politikerne var veldig opptatt av det. Og de var veldig mottagbare for de ideene vi kom med ting som er sykling, vi har sykkelhoteller, vi må bygge mye tettere. Det er mye bedre kollektivtransport, utslippsfrie byggeplasser, masse ting. Og når Bærum nå planlegges nå,
så blir det mye, mye tettere, og det er nøkkelen, en av nøkkelene til å redusere utslipp. Julie, hvis vi går tilbake til deg her og spør, hva vil du råde ungdommer til nå hvis de vil være med på å gjøre verden til et bedre sted? Hva skal de satse på? Ja, jeg vil først råde deg til å ville være med. Altså, ikke tro at ikke det nytter. Alle de kjempestore endringene vi er inne i nå, de viser nettopp at det nytter. Politikk nytter, teknologi nytter og økonomi nytter. Og da gjelder det liksom å finne din vei inn i dette. Finn ut hva du liker, hva som driver deg, bli gjerne ingeniør, begynn å jobbe i Statkraft, utdanne økonomi, organisere deg politisk, eller reklame, hva som helst. Alle veier inn kan være riktig retning. Bjørn Kjetil, hva sier du om dette? Nei, jeg tror egentlig to er litt, altså jeg er helt enig, alle må bidra. Jeg tror på, for de som vil bli ingeniører, så det har blitt sagt her, det har skjedd veldig mye innenfor vind og sol. Der er mye av jobben gjort. Utfordringen nå for ingeniører og teknologi er egentlig hvordan du skal få vind og vann og forbruk og sol til å spille sammen. Altså elektrisitetssystemene, teknologi innenfor det. Hvordan har du en slags fleksibilitet? Hvordan klarer du å få den fleksibiliteten som vind og sol ikke klarer å gi? Det er jo sånn at vinden blåser når den blåser og solen skinner, og det er ikke sikkert at det er da vi trenger strømmen. Så innenfor fleksibilitet, det tror jeg er veldig viktig på teknologisiden. Ellers vil jeg si, ingeniørene har gjort mye, men jeg tror dersom vi på en måte skal løse de store globale problemstillingene, så er det like mye økonomene sin jobb som ingeniørens jobb. For det dreier seg egentlig om fordeling av kostnader, fordeling av goder og byrder. Det ene mellom rike og fattige land, hvem skal betale for de investeringene som skal tas videre, og det andre er fordeling mellom generasjoner. Jens var litt inn på det. Det er faktisk sånn, altså, dess mindre dagens generasjon gjør å investere i klimatiltak, dess større blir regningen. Uansett, enten fordi at vi må kutte mer, men også rett og slett fordi at klimaendringene fører til at vi må bruke masse penger på tilpasninger, boliger, infrastruktur og så videre, som ikke ville ha kommet hvis vi ikke hadde hatt klimaendringene. Så pass litt på. Det dreier seg om deres skattepenger om 30-40 år. Hva ville du gjort om du var 17 år i dag, Jens? Jeg ville gått inn i politikken. Min generasjon ødelegger kloden. Den blir ødelagt for dere hvis dere ikke gjør noe. Alle snakker om Parisavtalen. Hvis den kommer inn, så får vi 2,7 graders økning. Det er en veldig annerledes verden som dere så. Hvis verden fortsetter sånn gjør nå, så har vi 4 grader økning på slutten av dette århundret. Det er en helt annen verden. Det er en verden dere ikke ønsker å være i. Der hvor dere kan virkelig gjøre endring på dette, er i politikken. Det har vi sett med at Norge har bundet seg til 40% reduksjonen innen 2030. Det er masse mer å gjøre. Gå inn i politikken, stå på. Gjennom staten og politikken kan dere virkelig redde verden og dere selv. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Noen av dere kan egentlig bare bli stående, for vi tenkte vi skulle ha noen spørsmål, hvis det er noen som har, før vi runder av her i dag. Og da kan dere stille spørsmål til Kikki Kleiven, eller til Borgar Åmås, eller til de tre som var her fra næringslivet. Så er det noen som vil rekke opp hånda og komme frem og stille spørsmål, eller som har en mening som dere vil komme med, så er det tid til det nå. Da er det supert om du reiser deg opp og sier hva du heter. Kom med spørsmålet. Da kan Hydro svare på det. Du har jo mikrofon. Men du må stå her hos meg. Det er et godt spørsmål. Det er begge deler. Jeg tror selvfølgelig Hydro er preget av at vi har hovedkontor i Norge, og vi er opptatt av klimaendringer, og vi er ikke blant de selskapene som er klimafornekter og så videre, så jeg tror alle på en måte ser at dette kommer, men det er klart, som et privat selskap på børsen, så har vi vår tilnærming har mer vært, ok, dette kommer, hva kan vi bidra med, og kan vi tjene penger på noen av de løsningene som kommer. Og jeg tror det er jo det som på en måte, en må på en måte legge til rette og prøve å finne områder der en både kan bygge ny virksomhet og tjene penger
og liksom bedre klima. Man også må ha verdiskaping hvis man skal gjøre. Man kan ikke bare bruke pengene, man må tjene også. Ja, du må tjene, og så er det faktisk noen som da må, som må produsere vindmøllene. Det er noen som må produsere elbilene og levere materialen til dette. Så det er ikke sånn at det er liksom ikke realistisk å si at vi bare stopper alt nå og ikke har noe utvikling. Så det er liksom å være med på å rette inn vår forskningsinnsats, våre fokusområder, inn på områder som faktisk betyr noe i det lange løp. Men det høres ut som det er mange interessante jobber fremover for flinke, ivrige mennesker. Ja, det er mer enn noe ribbefattig. Er det noen som har et spørsmål? Jens Ulltveit Mo? Spørsmål, det er et svar. Det tjenes masse penger i fornybart nå, men det er viktigere ting også med risikoen. Satser du på det grønne, så vet du at det vil vokse i fremtiden. Satser du på olje og kull, så vet du at det vil dø. Du vet ikke om du dør om 20 år, 30 eller 50 år. Du vet at det vil og må dø. Så risikoen på ikke å satse grønt er mye større enn å satse på olje. Du har selv sagt at du har tapt penger på å være tidlig ute med det grønne skiftet. Ja, jeg var for tidlig ute. Men jeg følte jo at jeg tappte på driften jeg skulle bygge opp dette. Men når jeg så på hva supply ships-rederne tappte på å satse på olje i fjor, så følte jeg meg veldig rik. Er det flere som har spørsmål, meninger, kommentarer, noe de har lyst til å si, så er sjansen her nå. Vær så god, kom opp du også. Da må du jo reise deg, for vi filmer her, vet du, så vi må høre hva du sier. Altså, jeg tror, nå snakket jeg om vindkraft, solkraft og vannkraft. Vi tester ut, altså vi har begynt å ha en demo på biodrivstoff, som vi tror trengs i deler av transportsektoren. Hydrogen er jo et alternativ, ikke sant, som kanskje kommer. Så er det jo, må jeg si at det finnes sikkert masse som kommer, som ikke jeg har oversikt over. Så jeg tror vi vil få en helt sånn enorm driv. Jeg tror det vil komme mange ting vi ikke kan se for oss. Jeg tror vi allerede nå begynner å føle at vi er inne i en sterk endring. Ja. Da kan det jo være at noen som sitter i denne salen kommer på noe som ingen av oss gamlingene har tenkt på. Det hadde vært en fordel. Er det noen som har spørsmål? Kommentar? Vær så god. I forhold til, vi snakker om klima og CO2, men det er liksom den totale ressurstilgangen også. Og det snakkes jo om tilgang liksom over tid på andre typer materialer og i forhold til gruvevirksomhet og så videre. Men jeg tror det er litt forskjell fra område til område. Jeg tror for eksempel at stål, de har forskjellige det som kalles metningspunkter. Det er kanskje bare 10-20 år frem i tid, der en egentlig har produsert nok og kan på en måte resirkulere resten. Aluminium, det går nok litt lenger, for det blir liksom en stadig større innslag i sånn moderne samfunn. Alle skal ha mobiltelefoner og så videre. De vil nok være lenger. Men allerede nå, så på aluminium, så er det det mest resirkulerte metallet, altså utenom gull og sølv, for å si det sånn, altså av industrielle metaller.
Så det en enorm fokus på det. Det lønnsomt i seg selv, og det gir mening i et ressursperspektiv. Det faktisk sånn at aluminium har blitt produsert industrielt i litt over 100 år. 75% av all aluminium som noen gang produsert i hele verdenshistorien, det fremdeles i bruk. Og nå har vi mye høyere, så vi har mye høyere resirkuleringsgrad, og nå er det nesten ingenting som går til å spille lenger. Men det er på en måte, det er noen ting, altså det er sånn vi ikke klarer å resirkulere enda. For eksempel sånn aluminiumsfolie som vi bruker på kjøkkenet. Og de av dere som drikker Nespresso, der er det også, nå jobber vi med å få bedre innsamling der. Men det er noen områder der vi fremdeles har noe å gå på for å klare å gjenvinne alt metallet. Du kunne snakke om aluminium i 2 timer, så nå tror jeg vi sier takk til deg om aluminium, og så kan Kikki komme opp og svare for resten av samfunnet. Jeg har lyst til å stride om vann. I løpet av en halvtime sikkert alt jeg kan snakke om. Jeg er veldig opptatt av vann, og jeg er veldig opptatt av matjord. Og Cape Town er et godt eksempel. Jeg synes et enda bedre eksempel er storbyene i Sør-Amerika, som også nå har vannresorer som vi snakker om et par år frem i tid. De slipper opp for vann. Og grunnen er jo ganske enkelt, for å si det på godt vestlands, de har skitt i eget reir. Når du fjerner regnskogen, så fjerner du også kilden til nedbør. Det er jo ikke bare det at det regner i en regnskog, fordi de ligger i det tropiske beltet hvor det er permanente lavtrykk. Regnskogen skaper sitt egen nedbør. Og det som man ser i Brasil spesielt, med den voldsomme avskogning som har vært, er at det regner mindre. Og dette er en effekt som kommer til å treffe denne regionen hardere og hardere. Går vi nå og går vi opp og ser i USA hvordan de bruker og forbruker grønnvann, spesielt på høyvannslettene, hvor de da dyrker mesteparten av maten sin, så ser vi 30 år frem i tid, så vil de da produsere 30% mindre mat. Og nå snakker vi om en jordklod som skal ha 10 milliarder mennesker. Vi altså må produsere 70% mer mat i fremtiden. Og grunnen til at de bruker opp dette vannet er at grunnvann mange steder i verden ikke er en fornybar ressurs. Altså vi tar ut mer enn det som går ned i grunnen og gjenfyller disse store reservoarene som vi har. Og i tillegg så bruker USA enormt mye grunnvann når de frekker og så produserer skifergass. Og i tillegg så forurenser de også grunnvannet. Så dette er en virkelig, virkelig dårlig sirkel. Går vi til Saudi-Arabia og den delen av regionen som er veldig tørr, hvor de også bruker enormt mye grunnvann, så synker grunnvannspeilet i områder i Saudi-Arabia opp med 1 meter i året. Og der dyrker de hvete. Store grønne hveteåkre midt i ørkenen, 43 grader varme, og de bare pøser på vann der mesteparten fordamper. Grunnen til at de har vann i Saudi-Arabia er fordi når det var istid, for 20 000 år siden, så falt monsunregnet over Sahara og Saudi-Arabia. Man har altså en ny istid for å få grunnvann i denne regionen. Og grunnvann er noe som, det skal dere gjøre med sånn, ta og lære dere litt om. Lær dere hva grunnvann er, lær dere hvilken ressurs det er. Grunnvann er verdt mer enn gull. Og hvordan vi bruker vann på planeten i dag, er rett og slett enormt dårlig. Grunnvann og vann i det hele tatt er ikke en fornybar ressurs. Matjord kunne jeg stått og snakket om i 1 time, men altså vi forbruker matjord enormt i Norge. Rundt alle de store byene våre, og grunnen til at byene ligger der, det gjør det at istiden la igjen fantastisk jordsmonn, slik at vi kunne dyrke. Det vil si at den jorden vi har i Norge er bare 10 000 år gammel. Og gjennom et par tusen år så har vi foredlet den. Og klarer vi egentlig å sette en pris på noe som er blitt foredlet fra steinalderen opp til i dag? Matjord er en ressurs som vi aldri får igjen. Og vi ser i dag, vi tillater, sant, IKEA er ikke bare her østpå at IKEA etablerer seg midt i en kornåker. Går jeg vestpå, så ser jeg at alle klattene med fantastisk matjord rundt Bergen, de er tatt til handelssenteret og bygg. Vi erstatter matjord med bilforretninger. Og det er der jeg kommer inn på at Norge og Europa ikke er klimarobust i det hele tatt, for vi ikke produserer nok mat til at vi kan mette oss selv. Vi må importere fra andre. Vi er avhengig av Australia som produserer mat, og de kommer ikke til å klare det i en fremtidig varm verden. Vi er avhengig av Brasil som eksporterer soja til kyrene våre, til oksene og til laksen. Det gjør det ved å ta ut regnskogen, og dere vet effekten av det. Og så har vi Russland og Ukraina som produserer hvete, men trekker den tilbake fra det internasjonale markedet med en gang det er konflikter, og stort sett er det konflikter i disse regionene. Og da er det bare USA igjen. Og hva skjer når klimaet i USA endres? Så dette her er helt riktig som damen sier. Her er det vi virkelig møter oss her i døren med hvordan vi forbruker de globale ressursene. Vann og matjord er utrolig viktig å bevare.
vann og matjord, og veldig store forbedringer når det gjelder å bruke ting om igjen, som Hydro var inne på her. Er det flere som har spørsmål? Vær så god. Navn og bare reist opp og snakk litt høyt, så folk får det med seg. Grønne tips til amatørinvestorene. Først ta den forrige. Det var et veldig godt spørsmål. Fordi at vi har jo ikke nok ressurser på kloden. Men det skjer veldig mye på energiøkonomiseringen. Vi bruker veldig mye mindre energi for å få samme lys, varme og så videre. En videre kaster vi bort enorme mengder med mat. Og for det andre har vi en alt for høy fødselsrate, slik at det viktigste, noe av det viktigste vi kan gjøre er å se på maten og å utdanne kvinner. Og utdanne kvinner er det viktigste miljøtiltaket vi har omtrent for å redusere fødselsraten. Så er det grønne tips. Det fundamentale tipset er unngå olje og gå inn i grønn virksomhet. Og jeg er styreformann og største eier i REC, så jeg skal ikke si noe om det. Men det er en del andre solselskaper, og også de som holder på med vann og vind. Siemens har mye på vind, Vesta i Danmark har mye på vind, Scatec Solar bygger solparker. Gå på det universet, og du skal ikke bare redde verden, men bli rik. Tusen. Du, neste gang må vi koordinere oss litt mer, altså, Harald. Men er det flere spørsmål? Ja. Flere spørsmål, kommentarer, vær så god. Reis deg opp og si navnet ditt og snakk litt høyt, så får man det med på filmen også. Jeg lurer på hvordan Norge kan influere de landene med høyere utslipp og folk rundt skytte som de har hatt. Mer effektivt. Den føler seg kalle til å snakke om det. Vær så god, stå tatt. Du kan ta det. Jeg tror det er en ting, to ting. Først så kan Norge tydelig forklare viktigheten at hvis du skal få opp fornybar energi, så må det lønne seg. Ikke sant? Man må lage politikk som gjør at det er lønnsomt å produsere fornybar energi. Det trenger ikke bety at man skal støtte det, men være gode markeder for å få det til. Det andre som jeg tror Norge kan gjøre, og som jeg samtidig tror Norge kan gjøre veldig godt, er å vise verden hvordan bruker man fornybar energi. Ikke sant? For her har vi fokusert veldig mye på at vi skal lage solkraft, vindkraft. Men som Hydro sa, det viktige er jo også å bruke denne kraften. Så vi kan ha, vi har jo en helt fantastisk industri som bruker ren kraft, vise verden hvordan det skjer. Vise verden hvordan lager man gode, altså hvis vi får opp elbilstruktur, hvordan gjør man det? Hvordan lager man god verdiskapning knyttet til tog, alt som er elektrifisering, der tror jeg Norge kan gjøre en ordentlig forskjell. Og så er det jo den politikken som flertallet har bestemt, at man skal ha gode ordninger for de som kjøper biler som ikke slipper ut CO2. Elbilforeningen forteller at de hver uke nå har mellom 2 og 3 besøk fra andre land som vil komme til Norge og lære hvordan man da kan lage en politikk som gjør at det lønner seg for forbrukeren, at man klarer å få de over på noe utslippsfritt. Det er en ting, så kan man kanskje lære de andre oss litt, verden litt, at man for eksempel kan trekke pengene sine, pensjonspengene sine, ut fra fossile investeringer og inn i fornybart. Det er noe man håper at regjeringen nå skal falle ned på ganske snart. Det er politikk. Er det noen flere som har spørsmål? Noen av dere vil kanskje snakke med forskerne etterpå. Noen av dere har litt grann tid, eller med næringslivet. Dere kan også gå til de etterpå. Hvis ikke dere har flere spørsmål, dere må rekke opp hånda nå med en gang. Der var det en. Kom igjen. Vær så god. Så mitt spørsmål til... Ja, det gjelder dette her med elbiler. Og jeg lurte på... Fordi i Norge så produseres jo mye ren strøm, altså mye vannkraft. Så elbiler i Norge er jo ganske sånn rent i den forstand. Men jeg lurte på, med tanke på at vi eksporterer og importerer strøm, og med tanke på at det batteri i elbilene og delene kan være laget i for eksempel Kina med kullkraft, sånn totalt sett, hvordan gjør elbiler det kontra andre kjøretøyer? Er det noen som føler seg kallet til å svare på det, så kan jo ja, forskeren få si så. Det er jo, i dag så er det veldig vanskelig å lage et produkt som er fullstendig grønt, fordi økonomien rett og slett er grå.
Men ja, sånn generelt sett så kommer elbil bedre enn bil, nesten uansett. Men å produsere en elbil, det fører til nesten dobbelt så store utslipp som en vanlig bil. Men da kan vi jo tenke at elbilindustrien er ganske ny, mens diesel- og bensinbiler, det har vi produsert, masseprodusert i ganske mange tiår. Så etter hvert som vi masseproduserer elbiler, så kan det tenke seg at det blir mer effektivt og mindre utslipp der. Ja. Og så er det om å avkarbonisere elektrisiteten, da, sånn som vi har i Norge. Når det skjer i alle andre land, så er definitivt elbil langt bedre enn andre biler. På Energi og klima, som er nettstedet til Norsk Klimastiftelse, kan du gå inn og lese en artikkel som handler om nettopp en undersøkelse som ble gjort av et universitet i Belgia, der man har forsket på og kommet frem til at selv om du kjører en elbil som bare går på strøm fra kull, så vil den, fordi at man er så veldig effektiv, at strøm, at man bruker energien så vanvittig effektivt og får så mye ut av den i en elbil, så vil du allikevel komme bedre ut på regnskapet enn om du kjører en dieselbil. Men jeg kan sende den til dere hvis dere vil, den artiklen, ja, flott. Ja. Det er et av de poengene som vi hørte om når det gjaldt aluminiumen fra Kina versus det norske. Hvis du lager noe på fornybar strøm, så blir utslippene lavere. Og så må vi, så det er på en måte en slags fortelling, og som dere vil se i 2-grader-magasinet, at den omstillingsprosessen vi skal gjennom, den handler om at vi må lage all strøm med fornybar energi, og så må vi ta i bruk den fornybare strømmen til alt mulig. Da, det er på mange måter denne klimaomstillingens fortelling på en veldig enkel måte. Da var det et siste spørsmål, og så setter vi strekk. Tenker du i Norge, eller tenker du i... Ja, da er det noen. Nei, men det er heldigvis mange andre, men prosenten på strøm produsert i verden, andel fornybar og fossilt, Anders, ja. Kan du det? Ja, det må jeg nesten, nesten jukse litt. Det står i magasinet vårt. Jeg kan finne det der til. Men det er en, hvis du ser på sammensetningen av strømproduksjon, så utgjør kull den største andelen, kjernekraft og gass og vannkraft naturligvis, og så kommer da vind og sol kraftig. Men i den samlede fremstillingen nå, så er jo sol og vind relativt små, men vokser mye raskere enn alt annet. Sånn at andelen øker jo år for år. Vi skal sørge for at du får eksakte data. Hvis du sender oss en e-post, så skal jeg ta og finne det frem til deg, sånn at du har det helt eksakte tallet.